Jeg ser i alle fall at det er et lag her nå som har, eller vet du, de har bedre. Men om dette er et lag igjen, de har mye bedre ting også, vet du. Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norovin, og vi er tilbake på Hypixel. Jeg skal ta og spille en game mode som heter The Walls akkurat nå. Det her er ikke Mega Walls, det vil si at vi har litt mindre teams. Det er ikke sånn svære teams, men litt mindre. Så det går litt mer kjappere, i stedet for at det skal være 100 andre spillere som er kjempegod, så er det jeg som er der, som ikke kan noe og blir fjalsere ting og hele pakka. Så ja, uansett, vi tar oss kjøre på. Vi tar oss og gjør det. Jeg vet ikke helt hvor mange som kan gå inn her også. Det er 24 stykker, ok, og mappet heter Nordic. Jaha, det er sikkert en sånn viking-mapp da, sikkert. Skal ta velg team, og jeg vil være rød. Siden rød er en ganske... Åja, den er... Ok. Hva ble det nå? Jeg ble grønn da. Ok. Jeg ville være rød, for at rød er en ganske aggressiv farge. Men yes, det ble ikke det. Vi tar og kjører på, skal se. Oi, apple og ice, og hva skal jeg med det her? Hva skal jeg med det her? Hva skal jeg med det her? Hva skal jeg med ice? Hva skal jeg med det? Vi må kanskje ta og... Ok, dette var jo egentlig en ganske trøbbelt map, egentlig. Men vi tar og kjører på, vi må sikkert ta og lage oss noen pickaxer og hele pakka. Jeg skal ta og ta ned treet her nå. Jeg tror det er helt vanlig survival, da. Vi har i alle fall, vi har i alle fall 15 minutter igjen. Se veggen datt ned. Det er en god del tid, altså. Vi har en god del tid på å finne mineraler og finne ditten og datten. Ja, jeg ser her. Her er jo tingene nå, vet du. Her er jo tingene. Kjempebra. Kjempebra. Skal jeg ta og lage en craft table. Du vil sikkert ha craft table også, du. Der. Så må jeg også ta og lage en vanlig pickaxe. Må jeg ta og craft en vanlig pickaxe først. Som er av wood. Og så etterpå så må jeg ta og lage meg en pickaxe av cobblestone. Så jeg får en stone pickaxe. Du kan ta og få den der, siden den har ikke jeg så veldig lyst på. Skal vi se. Jeg har lyst på den her, ja. Jeg har lyst på den her. Jeg har lyst på ironet. Iron er mest greier på, så vi må også ha kull, og vi må også ha en halv stack med cobblestone, så vi får laget oss en furnace. Eller vi trenger egentlig ikke en halv stack, vi trenger egentlig ikke det. Skal vi se om det er noe mer her nå. Danger, enter at own risk. Ja, ok, jeg kan ta og enter at own risk, jeg kan ta og gjøre det. Sånn, der. Spooky. Så jeg må opp her nå. Det går sikkert bare lenger og lenger ned. Det gjør det. Skal vi se, fikk jeg noe poison nå, resistance, ok. Litt kull her også, kanskje vi skal ta og crafte noe torches her også. Men som det sikkert skjer, så er det sånn, litt sånn survival-ish-aktig greier. Vi må liksom lage oss fra bunnen av, og så må vi finne iron, vi må finne kull. Det er liksom ikke sånn at det er iron overalt, og det er kull overalt, så vi bare kan gå enkelt og finne det. Men vi må faktisk ta og søke litt etter... Etter mineraler, og det blir jo ganske kult. Vi har jo som sagt 15 minutter, så det er god tid, altså. Det er god tid på å finne ting. Så absolutt. Så til slutt så fant jeg i alle fall en halv stack med iron. Det er veldig, veldig bra. Jeg ser også at vi er faktisk 4 spillere nå. Vi er ikke mange spillere igjen. Så det kan bli veldig spennende å se hvordan det her blir. For det her kan bli ganske spennende. Skal vi se, 2, 3, 4, så må jeg ta ut den her på 4, 1 tar 8, kan han ta og komme inn her og stjæle mitt? Det tror jeg han kan, så da tror jeg vi skal ta og blokke litt for her. For jeg er ikke så veldig greit på at folk stjæler fra meg, det er ikke jeg ønsker å ha mitt for meg selv. Sånn, der, ikke kom inn, så jeg bare ikke kom inn. Det skal inn her, det skal inn der, og det skal inn der, og det skal inn der. Og så må vi bare vente på at alt iron har smeltet. Skal vi se, skal jeg ta og blokke for det her også, så han virkelig ikke tar det. Nå er det sånn supersikker at han ikke tar det. Der plutselig så kom det mye vann her. Plutselig kom det veldig mye vann. Jeg har i hvert fall laget meg armor. Jeg har det, laget meg sverd. Nå trenger jeg også en, skal vi se, kvart og krafttablet. Der skal jeg også ta og lære meg en pickaxe, som er litt bedre. Jeg har klart å bruke opp alt sammen da. Men det jeg laget en bøtte for, skal jeg ta og så vise dere akkurat nå. Skal ta og gå ned til lavaen, skal hente opp en bøtte med lava, for det vet jeg kan få veldig god bruk for her også. En bøtte med lava, det får jeg veldig godt bruk for. Så absolutt, det tror jeg at jeg kan få veldig, veldig godt bruk for også. Nå er det 5 minutter igjen. Jeg kjenner nervene begynner å strømme på allerede. Jeg vet ikke om det er nervene at jeg gruer meg, eller at jeg gleder meg, men jeg er ganske sikker på at jeg gleder meg også. Jeg har ikke prøvd en game mode her før heller, så det kan bli veldig spennende.
Skal vi se, jeg skjønner ikke helt hvorfor de gjorde det der egentlig. Jeg tror at vi må være litt strategisk og ikke gjøre sånn her, for det var veldig dumt at de gjorde. Sånn. Skal vi da ta blokk for her nå. Sånn. Det her slitter å strømme inn så jævlig mye vann nedover her. Så det er absolutt. Nei, men vi gjorde det kanskje ikke med vilje heller. Åh, nå skjønner jeg at det kribler. Altså, det her er laget mitt. Vi har en som har boots og helmet, og så har de bare sverd. De har nesten ingen verdens ting. Jeg vet ikke hva strategien deres er på det her. Jeg ser i alle fall at det er et lag her nå som har, eller vet du, de har bedre. Men noen av dette laget igjen, de har mye bedre ting nå, og vet du. De har det. Sånn der, plasser ut lava. Jeg ser at de var på den samme taktikken som meg, så de var det. Skal vi se nå, prøver å ta den igjen her. Han her er ganske lav. Skal vi se nå, prøver å ta han, supert. Han, så bra. Prøv å komme ut. Kom igjen. Han er til lavaen. Ja, det gjorde han ikke. Ok, det gjorde han ikke så absolutt ikke. Kom igjen, hjelp meg. Hvordan, herregud, jeg død allerede. Nei, er du seriøs? Og begge, laget mitt ble seriøst eliminert av Simplerex der. Laget mitt ble seriøst eliminert av Simplerex. Vi ble wrecked, rett og slett. Vet du, det der gikk for fort også. Det der gikk rett og slett alt for fort. Det der gikk så fort. Vi må ta den igjen. Vi må ta oss og gjøre det. Så absolutt. Herregud, det der gikk fort også. Så jeg hoppet inn, rett inn i en ny match, på en map som heter Candyland. Jeg ble lag med rød med en del andre folk. De ser ganske godt, og de høres ganske godt også. Så jeg hadde funnet en halv stack med iron, funnet en del ting, kjempebra, og så fant jeg også noen ting her, som er bare, what, hva er det her for noe egentlig? Og så ser jeg at jeg har hatt et enchantment table som er her, så det er jo egentlig ganske sweet. Det er det, nå trenger jeg å samle en del cobbles, så jeg kan ta og lage meg ovna, så jeg kan smelte om, og så lager jeg meg et ganske fett iron armor. Ser også et rødt lag, det tror jeg her kan det også, jeg tror det. For jeg merket det, altså det jeg mener er at jeg tror at hele laget, den blir best når du har fullt armor, altså, det tror jeg. Kjører også banana her også, gjør noen greier her også. Sånn er jeg fortsatt litt redd for at de skjønte å ta eller stjæl fra meg, det er jeg fortsatt redd for. Men, ja, jeg tror ikke det altså, så jeg tror jeg bare skal ta og legge inn noen små puljer. Kanskje jeg har 8 her, 8 der, så tar jeg og sånn, og så putter jeg en 8 der, sånn, og så tar jeg og smelter det først, og så venter jeg. Skal vi se, eller hvis det nærmer seg, så nei, kan jeg bare trekke for egentlig, eller ta for, nei, ta det ut, jeg vet ikke. Jeg tror ikke jeg skjønte å ta, jeg tror ikke det. Dette er jo et lagspill selvfølgelig, og som det står på bånden mitt her, jeg har et bånd her som heter, som det står navnet på, står Fredrik Hagen, jeg vet ikke om noen ser det, sikkert ikke fokus, fokuser. Nei, det er ikke fokuserer jeg, men det står Fredrik Hagen her, som er navnet mitt, og så står det bakom her. Her står det. Skal vi se nå. Der. Og her står det. Å være et team er det viktigste. Så det er sant. Å være et team er det viktigste. Det er det. For de blir så mye bedre når et team fungerer, og når det er mye kommunikasjon i laget, og ja, det blir så mye bedre når et team fungerer. Det er viktig. Det er veldig viktig i alle fall. Så da er vi klar. Hele teamet er klart. Jeg er kjempegira. Skal se hele gule laget der. Tror jeg har det stacket opp ganske heftig. Ok, du kjører på. Vi gjør det. Oi, strength. Og det tror jeg tar med en gang. Sånn, så kjører vi på. Skal vi se. Har de lyst til å komme der? Se her da. Det er gult lag som har midten her nå. Sånn, prøv å ta ut det. Vi har litt strength, så vi har ganske bra. Damn, shit. Nå har han bue, så døde han der. Det går jo ikke, vet du. Det går jo så absolutt ikke. Den gameen her var veldig vanskelig. Den her var supervanskelig. Vet du, jeg vet ikke om den ble en hel episode, men jeg skal ta og prøve å gjøre det enda bedre hvis jeg tar og filmer den her en gang til. I alle fall, jeg prøvde i alle fall litt ut. Se litt på hvordan det var. Så tusen takk for å se på videoen her. Så håper jeg virkelig at du fant den underholdende. I alle fall, den ble ikke så veldig mye gameplay. Så i alle fall, jeg håper du likte den. Ta gjerne hvis du støtter. Må klikke på en tommel opp. Ta gjerne og kommenter. Ta gjerne og abonner. Så får du ha en riktig fin dag videre. Snakkes i morgen med en ny video. Ok. Ha det bra.